Hei alle sammen, og velkommen til bibliotekets Barnets lørdag fortelling for i dag. Jeg heter Gavin, og jeg jobber på biblioteket, men i dag er jeg hjemme. Fordi det er lørdag. Nei, fordi alle er jo hjemme i disse dager. Og derfor tenkte jeg å ta opp en liten fortelling, og som handler om en pizza. Her pizza heter han. Og så den historien heter Pizzeren som ikke ville bli spist. Det var en gang en pizza. Her pizza, og her er han. Hei alle sammen, jeg håper det går bra med dere. Det går veldig bra med meg. Jeg må vaske hendene men det går bra det. Og så her pizza han lå på kjøkkenet i en pizzarestaurant. Han var veldig fin og luktet godt og så veldig god ut. Og så en dag hørte her pizza at to kopper snakket sammen. Og her har vi to kopper som snakker sammen. Hei du, går det bra? Ja, det går bra med meg. God dag. Ja, du? Ja, du. Ser du denne deilige pizza? Ja, han der borte, ja. Han blir sikkert spist i dag. De var ikke så snille, de koppene. Her pizza gulpet. Han var redd. Jeg vil ikke bli spist, tenkte han. Etterpå kom servitøren med antiløken. Han vil ta her pizza ut til et båt fullt med bråkete dame på jentefest. Her pizza fikk panikk. Og bestemte seg for å rømme. Nei! Skrek han og hoppet ned fra benken. Gdunk! Og løp over gulvet til dere. Hei! Hei du! Hvor har du tenkt deg, sa servitøren. Kom tilbake med en eneste gang. De damene, de er skikkelig sultne. Men her pizza, han hørte ikke. Han hoppet ut av et åpent vindu. Gudunk, han løp så fort som han kunne. Servitøren løp etter. Og han løp skikkelig rask. Hjelp! Hjelp, skrek her pizza. Jeg løp ikke like fort som han. Nei. Da så her pizza en sånn. En sparkelsikker lent mot en vegg. Og han hoppet på og syklet rask nedover gata. Servitøren fikk ikke tak i ham. Kom tilbake! Woohoo, tenkte her pizza. Jeg er fri! Men da så en politimann ham. Unnskyld, her pizza, men du skal være noensin middag. Og så du må tilbake til restauranten med en gang. Nei, det vil jeg ikke, sa her pizza. Han prøvde å sykle vekk. Men politimann også hadde en sykkel. En reisesykkel. En ordentlig reisesykkel. Og han syklet etter her pizza. Skrek her pizza, men han prøvde å sykle vekk. Her pizza, han syklet rundt et hjørne. Han måtte finne et sted å gjemme seg. Han så ingen gjemmesteder. Nei. Hvor kan jeg gjemme meg? Det var bare en søppelbøtte. Da fikk plutselig her pizza en idé. Han hoppet opp i søppelbøtta og gjemte seg under noen grusomme søppel. Det lukte litt grusomt, det lukte litt ekkelt her, men jeg må bare gjemme meg helt annerledes. Det luktet veldig ekkelt, men
Det veket, det veket. Politimannen så ham ikke. Hva du, herr Pizza? Åh, du skal bli middag, men du må komme tilbake. Åh, kanskje han har gått denne veien? Åh, herr Pizza. Herr Pizza, han lå helt stille. Og så politimannen fant ham ikke. Herr Pizza var redd. Åh, alle vil jo spise meg. Åh, hva skal jeg gjøre? Åh, nei. Og så, herr Pizza, han bestemte seg for å rømme, og han ville finne et annet sted å bo. Han, og så, etter en liten stund hoppet herr Pizza ut av søppelbøttet. Hadde! Han lukte kjempevondt. Han hadde en masse gammelt søppel på seg. Bananskall, fiskebein, råtne, eple, alt mulig. Det. Tenkte han. Ja, faktisk, jeg stinker litt nå. Jeg stinker veldig. Så dro herr Pizza videre, skikkelig stille, så ingen så ham. Han kom til ei elv, men det var bred, og han kunne ikke svømme. Hvordan skal jeg klare å komme meg over elva, tenkte herr Pizza. Da kom en vakre svane svømmende. Hei du, skal du over elva? Ja, da, du kan få sitte på ryggen min om du vil. Åh, tusen takk, det hadde vært herlig, sa herr Pizza. Og så herr Pizza hoppet på. Men svanen var en luring. Han elsket å spise pizza også. Og så svanen hadde tenkt å spise her pizza. Halvveis over elva snudde svanen seg til her pizza og sa, ja, jeg beklager, men jeg er så sulten. Jeg bare må spise deg. Herr Pizza, men slapp av. Jeg skal spise deg kjapt. Du kommer ikke til å føle en ting. Det går bra. Nei, ikke spis meg, sa herr Pizza. Men det var for sent. Svanen hadde allerede begynt å smake på han. Sa svanen. Herr Pizza, du smaker ikke godt. Faktisk, du har søppel på deg. Æsj. Åh, du er uspiselig. Svanen var ganske skuffet, men han var også snill. Han svømte videre med herr Pizza på ryggen, og han slapp herr Pizza av ved den andre siden av elven. Ja, du kan jo ikke ta din dusj når du kommer deg videre. Du vil så snill herr Pizza, sa svanen. Men herr Pizza var fri. Hurra! Jeg er fri! Yay! Og så ingen ville spise ham. Ja, tenkte herr Pizza. Hvis jeg aldri vasker meg, vil ingen spise meg. Og han begynte å le. Jeg har blitt stinkende og uspiselig! Ja! Og så ingen prøvde noen gang å spise herr Pizza igjen. Og han levde lykkelig og stinkende i alle sine dager. Slutt. Så, takk for meg. Det var historien ferdig om herr Pizza. Tusen takk. Og takk at dere så på. Og
Vi ses snart. Jeg håper igjen på biblioteket, og passe godt på hverandre. Ha det bra!